Har du per noen kjennskap til det stormyntgarnet som har satt Ørsta Storsten I førvøkken? Fy var ikke for kvinna jeg! Men Seljane, det hadde kunne ha skjedd noe vær. Nei, P! Det kunne ikke ha skjedd noe vær! Gå inn og ta på den annen kjol da. Gamskjolen da. Jeg blir noe nødt til nå da. Ha nå.